Hvordan er det egentlig sier navnene? Ja, det jeg ikke helt sikker på. Fire kyde med loa. Fire ekyde med loi. Ekyde med loi. Fem ekyde med loa. Ekyde med loi. Ekyde med loa. Ekyde med loa. Ekyde med loi. Nummer to. Jeg orker ikke å si navnet, for jeg har sagt det så feil. Franskmann. Ja, franskmann. Jeg tror det ekyde med loa. Hei, jeg hørte dere trenger hjelp med navnet til Ecus de Mieloui. For å forklare navnet så en Ecus en fransk mynt fra middelalderen, og oppdretternavnet de Mieloui har Michel laget fordi at han en bonde, og har også masse bier. Bier lager honning, og honning på fransk miel. Og så ja, til slutt oui. Der kom navnet Ecus de Mieloui fra. Kjært barn har som kjent mange navn, og tross litt franske språkvansker for flere av oss, det et helt bevisst valg å hente hester nettopp fra Frankrike for amatørtrener Bengt Solberg. Da når Bjørn Gulbrandsen kjøpte en gård i Frankrike, så ble den biten mer realistisk å kunne kjøpe noe franske av disse som salta ut av franske trenere. Å kjøpe da en fransk hest som ikke har noe penger, og ta den til Norge og kjøre på det grunnlaget han trenger, sånn som Ecus da, han må ha 160.000. Han har jo kommet raskt opp til 150-60.000 da. Men han jo tross alt mye mer rutinert enn en som kanskje har vunnet ett løp i Frankrike som han skal konkurrere med. Så han skal ned igjen til Frankrike denne. Ja, når skal han det? Han har litt for lite grunnlag egentlig til å kunne reise nå. Men hvis det går bra på Sørlandet, så har han nok grunnlag. Og da det mer hva vi har lyst til som bestemmer. Ja. Hva har dere lyst til, ja? Nei, si det. Jeg har litt lyst til å starte med en på Momarken om to uker. I den svensk-norske runden der stort sett alle seierne sine, så har han jo avgjort veldig enkelt. Så jeg tenker han har godt av å liksom få et ordentlig løp som han må ta seg litt ordentlig ut da. Den daglige treningen håndteres av sønnen Erik. Ecus det jo jeg som trener de aller fleste treningsjobba. Ja. Men han var jo veldig slakk tidligere. Og vi har fått hisset han opp litt grann, og mye av det jo fordi vi har kjørt han bak Beverly Hills Dream da. Så har vi kjørt så fort han greier oppover bakkene der. Han synes jo det veldig gøy å trene. Det et fantastisk individ. Kommer du til travbanen, da han høy og fin og våken, men ikke, det ikke sånn han raser av gårde. Eller, men sånn som her hjemme hos, det jo fantastisk hest å holde på med. Det jo en fornøyelse, og det gøy å se en hver dag. Han jo full av humør. Og leiken og springer og koser seg hver dag i luftegården. Og det jo veldig gøy å ha en hest som har det veldig bra. Da. Den gleden deler far og sønn. Helt fra Erik var liten har han vært glad i hestene. Han har vært interessert helt ifra. Han sov ute i fôrhekken her. Jeg måtte bære han i nesten hver dag. Og jeg var nesten aldri å fôre alene. Og jeg aldri sa han, Erik, skal vi gå og fôre? Det var bare han sto der, og så gikk vi og fôre. Vi hadde jo fire unge her, og drev jo eget firma og sånn. Da følte du liksom at hestene nesten brukte tida di. Men så har vi hatt noen fine hester liksom sånn. Men så tenkte jeg her for en par år siden, enten nå slutta jeg, eller så satt jeg. Og da, det var jo på grunn av Erik. For hadde ikke vært det, så hadde jeg slutta. Ja. Og det var da vi liksom begynte å tenke litt mer alvorlig på den Frankrike-biten. Samtidig som vi har egen oppdrett av hester. Mm. Så det var på mange måter på grunn av gutta dine at du måtte trappe ned på hest, og så det på grunn av gutta at man igjen finner det tilbake. Ja, faktisk, da kan du si det sånn. Og nå har vi jo resultater som aldri jeg hadde før, så da...